Kjære Armel. Det er deres oldefar, selvfølgelig. Og brevet er fra hans far. Mormor så på brevet en stund uten å si noe. Unnskyld, jeg må oversette fra fransk, og fransken min er ikke hva den en gang var. Hun lagde noen mumlelyder før hun fortsatte. Under dette brevet kan du se at jeg har lagt Rambo-kniven du har spurt så mye om. Jeg beklager å ikke ha fortalt deg mer før, men historien til kniven må behandles med veldig forsiktighet. Jeg er gammel nå, og jeg har ikke lenge igjen. Derfor er det utsigelig viktig at du forstår ansvaret som følger med å føre denne kniven videre. Balthasar svelget tungt. Selv kjente jeg hjertet slå fortere. Vår tippoldefar hadde skrevet et brev som handlet om kniven jeg og broren min hadde mistet mens vi lekte i hagen. Dette virket ikke bra. Dere forstår, begynte mormor. Denne bunken med papirer er kopier av gamle brev som handler om Rambo-kniven. Jeg fikk kniven av min far den natten han fortalte meg historien. Før det har kniven vært i vår families hender gjennom mange, mange generasjoner. Hvor gammel er egentlig den kniven? Jeg kunne ikke dy meg. Det ble snakk om så mange år at jeg hadde behov for å høre noe konkret. Kniven, mine kjære barn, er flere tusen år gammel. Stillhet. Vi må ha sittet der måpende. Flere tusen år gammel? Jeg må ha hørt det skeptisk ut. Hvorfor? Kremtet Balthasar. Husker dere gutter å ha hørt historier om en mann som het Josef? Vi begge nikket. Josef var en mann fra Nazaret. Han var tømrer. Senere skulle han bli kjent som stefaren til en langt mer kjent mann, Jesus. Da Josef var ferdig utlært tømrer, fikk han en gave av sin familie. Han fikk en Rambo-kniv. Josef bar med seg denne Rambo-kniven hvor enn han gikk. Da hans sønn, for det var nok det han kalte ham, Jesus, ble en voksen mann, tok Josef han til side og ga han sin tømrerkniv. Forstår dere? Mormor og Rambo-kniven.